Yeah, but they can't do it. Bare små oppgaver. Ja. Ja. Myndig dommer nå. Hviler vi mellom slagene? Ja, ja, det hardt vel. Ja, vi ser det. Morstein har vært på film før. Ja, han er stadig. Han er stadig. Han er skikkelig. Han er mest i grep nasjonalen. Jeg har filmet, han før. Ja, han var jo på nettsiden. Ja, er det glad serien er i gang da, Karir? Ja, deilig. Ja, det vil jeg tro. Hva sier du, Drangen? Jo, jeg kan skrive meg på det. Ja, kom igjen, Kjell.